Hei, og velkommen til dagens webinar. Jeg heter Espen Larsen og jobber i klimaavdelingen her i Miljødirektoratet. I dag så skal vi få høre om hvordan kommuner kan bidra til mindre trafikk og bedre parkering i sentrum av byer og tettsteder. Vi har to kommuner her i dag, Moss og Jessheim, som har jobbet med dette på hver sin kant og antageligvis har litt supplerende kunnskap og erfaringer som vi skal få høre. Moss de lager ny parkeringsstrategi og en handlingsplan til det og håper at det skal bidra til å redusere utslipp av klimagasser fra privatbiler. Og Ullensaker kommune gjør noe av det samme og holder på med en strategi for å få til litt mer restriktiv parkeringsbestemmelser hos seg. Innlederne i dag, det er Cecilie Kildal, som er avdelingssjef for natur, klima og miljø i Moss kommune. Og fra Ullensaker så har vi Anne Bjerke, som er by- og samfunnsplanlegger. Før vi går i gang, litt grann praktisk info, litt teknisk info, for det er alltid noen som er nye og kanskje ikke har brukt denne løsningen før. Da ber jeg dere se på skjermen nede til høyre. Der står det spørsmål, og så står det chat. Og hvis dere har noen tekniske utfordringer og vil kontakte meg, eller dere har lyst til å dele en lenke, eller noe sånt, så kan dere gjøre det i chat. Men så vil jeg at dere stiller alle spørsmålene til innlederne under spørsmål. Så da bare klikker dere der hvor det står spørsmål, legger inn spørsmålene til Anne og Cecilie der. For at dere skal se best mulig når presentasjonen pågår, så er det fint å sette dette her systemet i fullskjermmodus. Og da er det et ikon som det står display på. Det ligger også nede på skjermen, litt til høyre. Klikk på display, og så får du opp et valg der som er full screen. Så det anbefaler jeg dere å gjøre mens dette her pågår. Får dere noe trøbbel med lyd og bilde, så kan dere gjennomfriske nettleseren. Det kan man på mange PC-er gjøre ved å trykke på F5, og så finnes det andre måter å gjøre det på også, som dere sikkert kjenner. Bare gjennomfriske nettleseren. Så er det også en sånn hjelpeknapp ned til venstre der, hvis det skulle være et eller annet underveis. Vi skal bruke opp til en time i dag. Hvert av innleggene vil ta cirka et kvarter. Jeg åpner for spørsmål til Cecilie etter hennes innlegg. Og er dere ikke helt klare for spørsmålene, så tar vi alt sammen etter at Anne har holdt sitt innlegg. For da tar vi både Cecilie og Anne opp på scenen her. Ja. Da tror jeg at jeg har sagt det jeg trenger å si, så vi skal få opp Cecilie Kildal her. Og så, hei Cecilie. Hei. Så kan du dele presentasjonen din. Det skal jeg løpe på. Da er den på plass, så kan du klikke på skjul på den lille saken der, og så gir jeg ordet til deg, Cecilie. Vær så god. Ja. Ja, takk for at jeg fikk komme hit i dag og snakke litt om hva Moss kommune har gjort i forhold til parkeringsstrategi og handlingsplaner. Selv er jeg avdelingsleder på en avdeling som heter Natur, klima og bymiljø, hvor vi har forvaltning av parkering innenfor den avdelingen. Vi startet med, skal vi se her, om jeg får delt bildet. Nei, ligger jeg ikke det, vet du. Fikk du ikke klikket deg fram? Nå kom jeg. Ja, ok. Ja. I Moss så mener vi at parkeringspolitikk er et effektivt virkemiddel for overordnede mål på forskjellige temaer. I dag så har jeg ekstra fokus på klima. Og vi har et samarbeidsforum i Moss som heter Miljøløftet Moss, som består av Vegvesenet, Fylkeskommunen, Bane NOR,
og Moss kommune, og det de som har bestilt den strategien her. Så vi, den ble vel vedtatt i, på slutten av 2021, og i etterkant av det så har vi utarbeidet en handlingsplan for å få det litt mer konkret. Vi søkte Miljødirektoratet om klimasatsmidler i 2020 og fikk et tilskudd på 150 000. Og de har vi brukt for å se på en ekstra klimadimensjon, da, avhengig av hva slags parkeringsstrategi vi valgte. Vi har jo knyttet den opp mot klimaplanen vår, hvor vi har da mål om 60% reduksjon av klimagassutslipp, direkte klimagassutslipp mot 2030. Og da er jo trafikk en viktig bit å få kontroll på. Og det er jo nesten helt umulig sånn sett å få kontroll på det også, men vi prøver i hvert fall. Så det er jo en overordnet strategi, det ligger jo i navnet. Hvordan skal vi bruke parkering som virkemiddel for å nå målene vi har i klimaplanen, men også i forhold til areal og transport? Moss har en nullvekstmål, intern biltrafikk, og vi er en, samtidig så er vi en kommune i vekst, så det er ganske hårete å nå det målet. Som mange andre mellomstore og små byer, så er kollektivtransporten litt dårlig. Det er ikke som i Oslo, hvor man bare kan gå og stelle seg på holdeplassen, så kommer det en buss eller en T-bane. Så vi bruker bilen veldig mye her i byen. Det har også vært veldig mye parkeringsplasser og lett å parkere. Sånn at det var egentlig på tide å gjøre noe med den parkeringen og tenke litt gjennom hvordan kan vi gjøre dette. Så da har man delt den strategien i forskjellige temaer som handler om nærmiljø, det handler om parkering ved besøkssteder i sentrum, det handler om hvilke grupper skal vi prioritere, arbeidsplassparkering, pendlerparkering, vi har også med sykkelparkering, også dette med klimagassutslipp, som jo er grunnen til at vi søkte midler fra Klimasats, og så innføre bildelingsordning. Fokuset i denne strategien la vi til sentrum, og vi har jo noe korttidsparkering og noe langtidsparkering. Så har vi et område med beboerparkering. Så har vi en del gateparkering. Og så måtte vi gjøre noe med informasjonen knyttet til parkering, for den var litt sånn stykkevis og delt. Sånn at vi fikk rydda litt opp i det også. Så for at vi skal nå nullvekstmålet, så er dette en del, det med parkering, en del av løsningen, har vi tenkt. Det er jo en helt annen situasjon i Moss nå enn det jeg ser på det bildet der. Det er jo litt interessant i seg selv å se hvordan det har utviklet seg med biler. Sånn er det jo overalt i Norges land, vil jeg tro. Når vi kommer til disse klimautfordringene, så valgte vi å se på tre ulike scenarier. Vi har dagens situasjon, som er mye bil og en del sykkel og gange. Og så hvis vi skulle gå den andre veien og legge enda bedre til rette for bilen, og kalte vi bilbyen 2030, eller om vi skulle gjør det enda vanskeligere å kjøre bil i Moss fremover. Så vi på hvilke konsekvenser det fikk for de ulike reisegruppene. Så hvis man sier at man gir gratis parkering, har masse parkeringsplasser, både
som parkeringsplass, men også gateparkering. Og at man kan kjøre overalt, så jo det tipptopp for bilistene, kanskje. Men det blir jo litt sånn dårlig tilrettelagt for de som går og sykler og tar buss da. I dag i Moss så har vi litt billigere parkering enn i nabobyene, og da tenker vi typ Fredrikstad og Sarpsborg. Vi har hatt gratis parkering for elbiler i hele kommunen. Og vi har en del gateparkering, men ikke overalt. Så kan man jo si at man fremover skrur opp prisen. Man sier jo lenger du står, jo dyrere blir det. Vi kan fjerne en del parkeringsplasser, særlig gatelangs. Vi kan innføre beboerparkering, sånn at de som jobber i sentrum ikke fyller opp boliggatene i nærheten med biler. Og vi kan stenge gater og gjøre flere områder bilfritt. I dag har vi én gågate i Moss og noen andre steder hvor det er enveiskjørt og ikke lov å kjøre bil, men stort sett så kan man kjøre rundt i sentrum. Så sier det seg egentlig selv da, at hvis vi gir bilen mindre plass, så blir det bedre for dem som går og sykler, og det blir kanskje hyggeligere å gå og sykle. Og så er det vel noen som kanskje vil si at ja, hvis ikke det er lov til å ta bilen til byen, så er det jo ingen som er der og går. Det kan de kanskje ha rett i. Kanskje ikke. Så det så vi på, og så lagde vi noe kart for å se hva er mulig å få til uten at liksom det propper seg. Og her har vi da lagt inn fargekoda gater. På scenario 1, 2 og 3. Og da ser dere gågata vår da i midten i det første bildet der, som er grønn. Og så kan man utvide til at det blir lov å kjøre bil, men kanskje at fotgjengere og syklister har fortrinnsrett da. Så må man jo, det handler jo ikke bare om klimagassutslipp eller bymiljø, det handler jo om mange ting, så da har vi laget en matrise på det for å beskrive fordeler og ulemper med de tre scenariene. Og det er jo bilbyen som dere ser som kommer har flest negative effekter da, og det er jo særlig for bymiljøet tenker jeg at det blir negativt å satse på bilen. Og så er det jo det med at man er redd for at folk heller kjører til kjøpesentrene utenfor byen hvis man ikke finner en parkeringsplass. Sånn at man har nødt til å ha parkering i sentrum for å få folk dit. Sånn er det i hvert fall slik vi ser det da her i byen. Men vi klarer jo å gjøre endringer som gjør det kanskje hyggeligere å være i sentrum, sånn at flere ønsker å være her, at det er hyggeligere, flere tilbud, mer kultur enn det er for eksempel på et kjøpsenter da. Så vi samarbeidet som sagt med COWI, og de gjorde et litteraturstudie for å kartlegge, og det er vanskelig å få sånne entydige svar fra de studiene som er gjort. Det har ikke gjort sånn veldig mange studier. Men parkeringsrestriksjoner kan selvfølgelig da være et viktig virkemiddel for å redusere biltrafikken og øke kollektivtilbudet og få flere til å gå og sykle. Det som har størst effekt, sier litteraturstudiene, er jo det at for å få færre biler inn til byen, det er jo å redusere antall parkeringsplasser og øke kostnadene med å parkere. Det er ikke noe rakettforskning det akkurat. Så rapporten konkluderer med at vi går en gradvis vei mot fremtiden med
litt flere parkeringsrestriksjoner enn i dag, men ikke full pakke, ikke liksom forbi bilen da, i byen, det kan vi ikke gjøre. Men at vi har muligheter for bil, og at, men at det mer på folks premisser, ikke på bilens premisser. Så har vi lagt en handlingsplan som konkretiserer strategien. Den ser dere forsiden på her. Så da følger vi jo opp den der gradvis utvikling til mer fokus på gående og syklende. Og at vi har god dialog da, med handelsstand, politikere, gårdeiere, lokalbefolkningen og andre interessenter. Da. Det er viktig å ha med ha bred medvirkning, fordi det er jo kontroversielt for mange og når vi fjerner parkeringsplasser. Den er bygd opp på dette viset. Den er ca. 20 sider lang og veldig sånn konkret, hvor vi har tiltak som vi har foreslått på kort sikt, altså innenfor de neste 2-3 årene, og på lengre sikt. Og fokus er sentrum, og det er besøkende i sentrum, men det er også de som har handicapkort og varelevering. Det er viktig at kommer fram og har gode forhold. Vi har lagt på elbilavgift i sentrum. Du får halv pris av det det koster å få fossile biler. Og så har vi gratis for elbiler i randsonene. Og det har jo vært ekstremt effektivt måte å få mer rullering i sentrum. For det, fra 1.1.22 så innførte vi avgift, og før det så var det fullt på den mest populære parkeringsplassen i sentrum, hvor folk da kom på jobben, startet kl. 8, sto der til de dro hjem. Og det var vanskelig å finne parkering, for eksempel for de som skulle til sentrum eller på helsestasjon. Nå er ikke det et problem. Så det er jo vært veldig effektivt da. Ja, dette har jeg jo nevnt. Besøken i sentrum, forflytningshemmede med HC-kort og varelevering har vi prioritert opp når vi gjør tiltak. Og vi har stort fokus på bymiljø, at det er plass til dem som er med å skape et bymiljø. Og det gjør det jo ikke på samme måten når du sitter på kontoret. Vi har jobbet litt med beboerparkering, og det er jo da sentrumsnære områder, for å hindre at disse gatene blir fylt opp av de som sitter for eksempel på Moss Rådhus og jobber. Det har vært ønske, i hvert fall fra noen av de som bor i områdene her, som har henvendt seg til oss. Så det er vi ferdig med å jobbe fram nå. Vi hadde også med sykkelparkering, for det må jo være god tilgang på det, med gode stativer dersom folk skal sykle. Da har vi beskrevet et godt stativ som dere ser på bildet der. At man kan få låse fast ramma, og helst med tak da. Og der er det også veldig viktig at man har gode sykkelparkering ved offentlige bygg og arbeidsplasser. Erfaringer er at, som har vært positive, er jo at vi må forankre arbeidet politisk. Vi har også hatt handlingsplanen og strategien oppe i rådene våre. Det er jo rådet for personer med nedsatt funksjonsevne, eldrerådet, ungdomsrådet. De kunne vi kanskje ha involvert litt tidligere, men de har i hvert fall fått se planen før den ble vedtatt og kommet med innspill til det. Vi må fortelle hvorfor vi gjør det, og jobbe litt med det at vi gjør ikke dette for å drepe bilen, liksom, men at det handler om et trivelig miljø. Innbyggerne våre har kommet med innspill. Det kom inn en, jeg vet ikke, mellom 5 og 10 innspill fra innbyggere som var nyttige. Og vi har ikke minst fått en bedre oversikt, og vi har fått en plan å jobbe etter for å liksom
som vi har forankret politisk da, for å gjøre disse tingene vi mener klokt i forhold til parkering, både knyttet til restriksjoner, men også muligheter. Da. Så jeg synes det har vært et nyttig arbeid. Ja, det var det jeg hadde. Så bra. Tusen hjertelig takk. Mm. Ja. Ja. Krevende arbeid. Mange utfordringer. Ja, det er det. Usikker på hva som er de optimale løsningene. Hvis det er noen av dere som har spørsmål, og det har begynt å komme inn, jeg må bare få det opp. Så skal vi ta det. Vi kan ta noen nå, så tar vi, sparer vi kanskje noen til etter at Anne kom på. Da er vi sånn. Ja, takk for spennende innlegg. Har dere vurdert å la elektriske nyttekjøretøy som elvarebiler eller taxier benytte seg av lading ved kommunens tjenestesteder på kvelden eller natten, eksempelvis ved skoler? Det har vi egentlig ikke tenkt så mye på, men de ladestasjonene som vi har ved offentlige bygg, de, i hvert fall ved skoler, det, en del skoler, det er, de er offentlig tilgjengelige fra før. Vi etablerte ladestolper ved besøksbygg og idrettsanlegg, og det er gjerne i forbindelse med skoler, og der er det, men det er en vanlig ladestolper da. Så det er tilgjengelig mange steder i Moss kommune. Vi var tidlig ute med en ladestolpestrategi, så der er det mange muligheter for dem å bruke det da. Mm. Mm. Ja. Det går an å stemme på disse spørsmålene, folkens. Hvis det kommer veldig mange spørsmål, så er det en god ting, for da tar vi de spørsmålene som flest er interessert i å få svar på, da tar vi det først. Så kan dere begynne å gjøre det, så skal jeg sortere på den måten. Og da er det et spørsmål her. Er det lagt opp til lading for bil og sykkel? Ja, vi har mye, som sagt, mange ladepunkter i Moss, både som vi kommunen har satt opp, og også private, både hurtiglader og normalladere. Jeg er litt usikker på om vi har en ladestasjon til moped. Den tror jeg aldri har sett i bruk. Men sykkel har vi ikke noe lagt opp til noe lading på. Nei. Ok. Skal vi se. Neste her. Moss sentrum har vel de siste 10-15 år i varierende grad vært definert av konkurranseforholdet mot de to kjøpesentrene utenfor, Mosseporten og Ryggesenteret. Hvordan forholder parkeringsstrategien seg til dette konkurranseforholdet? Det er jo vanskelige avveininger med flere målkonflikter. Ja. Mm. Mm. Nei, vi kan jo ikke bestemme at de skal ha parkeringsavgift på disse sentrene. Så, og vi kan heller ikke, vi ønsker heller ikke å ha gratis parkering i sentrum. Så det blir jo litt som jeg nevnte, at vi håper jo at det er andre ting enn gratis parkering som trekker folk til byen. Da. Så da er det jo viktig å ha. Vi har et sånt bylivsprogram, og vi har en forening som heter Moss i sentrum, som har en del arrangementer. Så, mm. så kan vi heller ikke ha for dyr parkering når det, vi har kjøpsenter på utsiden, selvfølgelig. Så det er jo et vanskelig spørsmål, men vi tenker vel kanskje at aktivitet i sentrum er veldig viktig her. Da. Så det er mm. noe annet da, når du drar til sentrum enn du får på Mossporten, for eksempel. Det er mange som har vært inne og likt dette spørsmålet, så det er tydelig at dette her er noe som mange sikkert er opptatt av. Hvis det er noen av dere som hører på nå, som har noen tanker om dette, som kan belyse situasjonen, så del det gjerne her og høre hva dere tenker. Vi kan kanskje komme også litt tilbake til dette senere i dag. I forbindelse med sykkelparkering er mange redde for tyveri, spesielt i forbindelse med elsykler. Har dere sykkelparkering hvor hele syklen er innelåst, eller er det kun åpne sykkelparkering? Altså på jernbanen så har vi jo, er det jo sånn sykkelhotell, og der er det jo innelåst. Og så har vi kjøpt inn en sånn sykkelboks som vi har satt i gågata, hvor det er plass til 10 sykler. Det er litt sånn oppbevaringsboksaktig, men du kan trille inn hele sykkelen liksom. Den har ikke vært så veldig mye brukt. Den koster lite grann.
Og den koster lite grann fordi vi ikke ønsker at folk skal parkere sykkelen sin der og bruke det som bod, på en måte. Men den har vært såpass lite bruk i sentrum at vi skal flytte den til et annet sted. Kanskje til en av de lokale jernbanestasjonene på Kambo eller Halmstad. Mm. For der er det ikke noe sykkelhotell. Topp. Hvordan er holdningen hos handelsstanden? Er det aksept for parkeringsrestriksjoner? Ja, vi har hatt møte med dem, og det de var opptatt av var at det skulle være noen sånne korttidsgratisparkeringer, sånn skal-bare-plasser. Og etter litt sånn dialog, hvor lenge skal det være? Noen foreslo et kvarter, noen en halvtime, noen en time. Og vi ble vel enige om at en time bør man egentlig ha hvis man skal innom og kort ut igjen. Og det har vi jo lagt opp til på noen gateparkeringer da, tett på gågata. Ja. Ser at dere benytter parkeringsskive. For hvilke områder har dere slik løsning, og hva er erfaringen? Parkeringsskive har vi jo da når det er sånn tidsbegrenset parkering. Og erfaringen er jo, altså det er viktig å ha det, fordi at det er mye lettere å kontrollere når du har en P-skive, sånn at hvis ikke så må jo trafikkbetjenten ut og ta hjulstilling og komme tilbake 3 timer etterpå. Vi er ikke helt i mål, fordi vi mangler noen skiltvedtak som tar litt for lang tid. Så før vi har skiltvedtak på plass, så har vi ikke det helt i ordnede former, men det kommer snart, og det er en sånn veldig god ting å ha i forhold til å kontrollere plassene, da, at ikke den blir utnyttet. Så det ønsker Supert. Vi mer av, egentlig. Ja. Det kommer fortsatt inn en del spørsmål der. Jeg tror vi skal bevege oss videre til Ullensaker så smått. Så Anne, kan ikke du bare koble deg på og ta opp presentasjonen din, så tar jeg et spørsmål til Cecilie mens du gjør det, Anne. Skal vi se. Da var det, ja. Innebærer strategien mange kostbare tiltak? Nei, vi driver og ruster opp noen parkeringsplasser selvfølgelig, men det vil jo komme uansett. Så jeg vil ikke si det kommer sånn veldig mange kostbare tiltak. Det er vel mer tiltak som setter litt frustrasjon og litt diskusjoner i gang. Typ at vi ikke skal tilby gratis arbeids- eller parkeringsplass på arbeidsplasser og sånn. Så det er vel mer det som er det tunge arbeidet, tenker jeg. Ikke kostnadene som sådan, så vidt jeg. Det er min oppfatning da. Ja. Mm. Veldig bra, Cecilie. Da setter vi deg på vent lite grann, og så får vi opp Anne Bjerke fra Ullensaker her. Hei, Anne. Hei. Hei, så bra. Da er du klar? Jeg er klar. Ja, da tar jeg opp presentasjonen din her, og så er ordet ditt. Vær så god, Anne. Tusen takk, og takk for at jeg fikk lov til å komme og presentere for dere på nett i dag. Jeg heter Anne Bjerke, og jeg jobber som byplanlegger i Ullensaker kommune, og holder i områdeplanen for stasjonsområdet og rådhusplassen på Jessheim. Jeg skal fortelle om hvordan vi jobber med klimavennlig parkering. Og på dette bildet så ser dere Jessheim sentrum i 2022. Rådhuset til høyre og knutepunktet i bakgrunnen. Det er rett og slett veldig mange biler. Jeg vil først fortelle litt om bakgrunnen og kontekst, før jeg går videre med selve prosjektet og funnene som vi har gjort. Jessheim er kommunesenter i Ullensaker kommune og er en viktig brikke i regional plan for areal og transport, der Jessheim er en av 6 regionbyer som skal ta en stor del av veksten i Oslo-regionen. Oslo Lufthavn Gardermoen åpnet i 1998, noe som førte til stor vekst, og dette har gitt gode forutsetninger for by- og næringsutvikling på Jessheim.
Figuren til høyre viser befolkningsveksten i Ullensaker. I dag det om lag 21 000 innbyggere her. Og i 2040 så forventes det nesten 40 000 innbyggere. Det nesten en dobling av veksten på mindre enn 20 år. Jessheim som sagt en av Norges raskest voksende byer. Det vi ser foran oss til venstre planavgrensningen til ny byplan som under rullering. Her har vi en av Norges største boligreserver. De grønne områdene viser ferdig regulerte områder, de blå under regulering og de røde allerede planavklarte områder. Det blir et problem for oss hvis alle disse nye innbyggerne skal ha hver sin bil og kjøre inn til sentrum. Til høyre ser vi sentrumkjernen på Jessheim, hvor alle gulstripede felt fremtidige utbyggingsområder, samt S5 i mørkebrunt, som regulert til fremtidig sentrumsformål. Kongeveien mot Trondheim ble etablert på 1600-tallet, og Jessheim har siden da vært et veikryss. På 1800-tallet kom hovedbanen, og Jessheim ble etter hvert en viktig skyststasjon. Så hvordan ser Jessheim ut i dag? Det har blitt kjøpesenter, og det har blitt et urbant sentrum som i stor utvikling. Boligområdet nederst til venstre, S5, et av de store transformasjonsområdene i sentrum, hvor det forventet næringslokaler samt mellom 400 og 500 nye boliger. Men hva det som har utløst vårt konkrete behov for å få grep om trafikk- og parkeringsutfordringene? Det områdereguleringsplanen som dere ser tidslinjen på. I denne planen ligger kollektivknutepunktet vårt, som trafikkhjertet i byen. Arbeidet med områdeplanen startet med midt i Jessheim i 2010. Det ble utarbeidet et høringsforslag i 2017, men arbeidet stoppet opp etter innsigelser fra Statens vegvesen og Akershus fylkeskommune, som gjaldt trafikk, dokumentasjon, avkjørsler og parkering. Det ble derfor i etterkant utarbeidet flere dokumenter for å løse innsigelsen. Blant annet ble en ny mobilitet- og byutviklingsstrategi, som vi også fikk klimasatsstøtte til, vedtatt i 2020, og i dag et av de viktigste styringsdokumentene for kommunen. Grønn mobilitet og byliv sett i sammenheng viktig for oss i Ullensaker. Strategien vår snur om på planleggingshierarkiet og setter gående, syklende og kollektivt først. Jessheim skal utvikle et byromsnettverk som fremmer grønn mobilitet og som skaper et aktivt og inkluderende byliv. De fire førende punktene i strategien går ut på å skape et attraktivt sentrum og redusere gjennomkjøring, og øke bruken av buss og tog, og etablere et nettverk av forbindelser for gående og syklende. For det dette vi vil, få en bilfri rådhusakse samt en velfungerende kollektivgate. Her ser du rådhusaksen og rådhusplassen som et av de mest sentrale byrommene som vi ønsker å utvikle. For å få det bilfritt og til å bli et godt byrom, tenkte vi at vi måtte bygge underjordisk parkering. Vi begynte derfor å undersøke konsekvenser av og muligheter for parkeringskjeller under rådhusplassen. Underveis i arbeidet begynte vi å tenke opps i forhold til om parkeringskjeller egentlig det beste alternativet for å få ønsket byrom. Det gjennomførbart med hensyn til teknisk gjennomføring, kostnader, hvordan klimaavtrykket, hva blir handlingsrommet på toppen? Trafikkork og heisekraner i Jessheim ikke et uvanlig syn. Nå skal vi lande to planer, byplan og områdeplan for stasjonsområdet og rådhusplassen. For å lande disse må vi også lande sentrumsgrepet. Sentrumsgrepet handler om trafikk, parkering og veihierarki. I dagens situasjon har bilene prioritet de fleste steder i sentrum. Store deler av dagens sentrumsarealer parkeringsarealer. Vi har ca. 2000 parkeringsplasser innenfor denne avgrensningen. Disse har i gjennomsnitt et belegg på 50%. En høy andel av parkeringsplassene private, noe som gir lite handlingsrom for kommunal styring. Parkeringsarealene ligger jevnt fordelt, og plassering av inn- og utkjøringer gir mye biltrafikk på veinettet. Hvordan angriper vi dette?
Det var litt uklart for oss, men blant annet i lys av dette spørsmålet søkte vi om klimasatsmidler for å kaste et nytt blikk over problemstillingen. Leveransen fra konsulent bestod i et premissdokument, et mulighetsstudie med et notat om klimagassutslipp fra parkeringsbygg, parkeringsanalyse og et trafikknotat. I tillegg produserte de et beslutningsgrunnlag som skulle komme med en anbefaling. Parkeringspolitikken er kommunens viktigste verktøy for å styre trafikkutviklingen i et sentrumsområde. Parkeringstilbudet påvirker trafikkmengden, framkommeligheten, arealbehovet, bebyggelsestrukturen og utnyttelsesgraden, samt overvannshåndtering. Vi har sett på faktorer som påvirker etterspørsel etter parkering. Dette er faktorer som omhandler tilgang på parkering, priser, organisering og hvor attraktivt det er å bruke konkurrerende transportmidler til bil. Prosjektet anbefaler å arbeide videre med sentraliserte parkeringsløsninger som er tilgjengelige for sambruk. Større parkeringsanlegg kan dekke flere parkeringsformål med færre plasser. Sambruk kan også redusere antall parkeringsplasser og utbyggingskostnader. Her kan kommunen benytte seg av frikjøpsordninger, hvor kommunen selv etablerer attraktive og rasjonelle parkeringsanlegg som erstatning for privat parkering på egen grunn. Boligzoneparkering i Oslo er for eksempel et eksempel på sambruk. Av utredningsarbeidet vi har gjort, har det dukket opp en del ulemper med parkeringskjeller fremfor parkeringshus. Den viktigste forskjellen er knyttet til arealeffektivitet. Som dere ser på parkeringskjeller i ett plan, så har den ca. 80% større fotavtrykk enn parkeringshus. På Jessheim er det flatt, og vi har høy grunnvannstand, noe som gjør at det er utfordrende å bygge flere etasjer med parkering nedover i grunnen. I forhold til fordeler og ulemper er det flere faktorer som spiller inn. For eksempel er parkering under bakken mer estetisk pent, da bilene forsvinner fra bybildet, men svært ugunstig i et klima- og miljøperspektiv. Parkeringshus er mindre estetisk pent kanskje, men har mange andre fordeler, som parkering i flere etasjer, pluss det kan bygges med stor grad av hjembruk. Det kan også dimensjoneres for ombygging til bolig eller næring i fremtiden. Og et parkeringshus trenger ikke være kjempestygt. Her ser dere et parkeringshus i København, som er bygget for et stort antall boliger. Første etasje har ikke parkering, men inneholder en gjenbruksstasjon og en større dagligvarebutikk. Ved at parkeringshuset er tilgjengelig for alle, blir det enklere å tilrettelegge for at bilholdet kan variere over tid. Både ved at man slipper å kjøpe parkeringsplass om man kun har behov for bil i en periode, eller om man slipper å sitte med en parkeringsplass man ikke får brukt dersom man ikke har bil. På Strømsø i Drammen er det etablert et stort offentlig parkeringshus, der deler av første etasjen er benyttet som næringslokaler. Parkeringshuset er et godt eksempel på sambruk, fordi det dekker et stort antall funksjoner, som pendlerparkering, parkering for besøkende, beboere, samt parkering for ansatte ved virksomheter i byen. Med dagens parkeringsnorm så vil trafikkmengden øke på en slik måte at parkeringssystemet vil bryte sammen for oss på Jessheim i fremtiden. Vi får ikke lenger den planmessige byutviklingen vi legger opp til. Derfor tar utredningen utgangspunkt i tre ulike scenarier. Konsept 0 er et sammenligningsalternativ basert på det vi oppfatter som sannsynlig utvikling dersom dagens P-norm og vedtatte planer videreføres. Konsept 1 viser hva som er mulig å få til med et mål om å redusere antallet parkeringsplasser i sentrumsområdet sammenlignet med i dag. Konsept 2 baserer seg på å opprettholde samme antall parkeringsplasser som i dag, men at parkeringsplassene i stor grad flyttes til et nytt felles parkeringshus for blant annet å sikre sambruk. Ved konsept 0 vil utvidelse av antall parkeringsplasser med gjeldende parkeringsnorm og vedtatte utbyggingsplaner på sikt øke parkeringskapasiteten i Jessheim med 65-145%. Konsekvensen blir mer bilbruk, dårlig trafikkavvikling og økt klimagassutslipp.
Ved konsept 1 det forutsatt en 15% reduksjon av parkeringskapasiteten i forhold til dagens situasjon. Dette gir 18 tonn lavere CO2-utslipp enn dagens situasjon, og dette tilsvarer ca. 11 000 bilturer i Ullensaker per år. Ved konsept 2 opprettholdes dagens parkeringskapasitet, men det flyttes til et nytt felles anlegg med større sambruk av plassene. Befolkningsveksten øker, men parkeringstilbudet opprettholdes som i dag. Dette vil ha en avvisningseffekt på 1-2% for parkeringsanleggene som påvirkes. Det vil si 14 tonn lavere CO2-utslipp enn dagens situasjon, som tilsvarer ca. 8 000 bilturer i Ullensaker per år. Fra resultatene ser vi også at de største utslippene for bygging av parkeringsløsning skjer i byggefasen, med spesielt store bidrag fra betong og asfalt. I utskiftningsfasen kommer de fleste utslippene fra støpeasfalt, hvor det er antatt at hele slitelaget må byttes ut i løpet av en 30-årsperiode, siden den har levetid på 30 år. Utslippene per kvadratmeter for parkeringskjeller er 48% høyere enn for parkeringshus på terreng. Det er vanskelig å snakke om trafikk og parkering uten å se det i kontekst av gatebruk og byliv. Derfor lagde konsulenten et forslag til en enkel gatebruksplan for sentrumskjernen. Denne gatebruksplanen jobber vi nå med å foredle, og vi har intensjon om å gjøre det til et temakart i byplanen. Essensen i gatebruksplanen handler om å prioritere gater på en slik måte at vi fremmer byliv. Det vil si å tilrettelegge for kollektivtrafikk, gåing og sykling. Fremdriften for prosjektet var å fremme det politisk i november. Vi hadde en veldig stram fremdrift, men trafikk og parkering er et utfordrende tema. Så nå håper vi å regne med at dette prosjektet blir del av en modningsprosess som kan lede oss nærmere gode beslutninger i fremtiden. Nå i april så skal vi ha en sak opp om gatebruk og parkering til politisk behandling. Så det blir spennende å se hvordan det går. Og jeg tror vi kommer til å få gjort noe med parkeringsnormen i forbindelse med byplanen. Det som er vanskeligere for oss er sambruksløsningene og organisering av parkeringstilbudet. Det spørs om vi selv og utbyggere er tilstrekkelig modne for å ta ballen på kort sikt, rett og slett. Takk for oppmerksomheten. Tusen hjertelig takk, Anne. Ja, så bra. Her har dere gått systematisk til verks, telt og vurdert alternativer. Mm. Cecilie, kan ikke du også komme opp nå? Så har vi deg også her. Supert. Skal vi se, da skal jeg gjøre sånn, og så skal vi legge ned den der. Da er vi alle tre her, og så kommer vi sikkert til å få inn en del spørsmål. Før jeg går løs på dem, så har jeg lyst til å stille noen spørsmål selv. Ta et lite skritt tilbake. Jeg vil høre fra dere hva dere tenker at er aller viktigst å oppnå. Altså, hva er vi ute etter å få til? Jeg har notert meg ting som jeg tenker er naturlig å jobbe med, ikke sant? Det er vi vil ha ned utslippene. Det er opplagt. Og så ønsker vi kanskje å bruke arealene mer effektivt. Så vi ønsker kanskje at disse transportmidlene vi bruker tar mindre plass, sånn at vi kan bruke arealene til andre ting, sånn at vi slipper å ta mest mulig jomfruelig jord når vi nå må bygge ut ting. Og så ønsker vi et bra sted å bo og jobbe, og selvfølgelig at lokalt næringsliv kan overleve. Er det det vi er på jakt etter, eller er det andre ting dere også tenker at vi må jobbe med? Og eventuelt, hva tenker dere er viktigst av dette? Cecilie? Synes du oppsummerte det ganske bra. Nei, jeg synes jo det er veldig viktig å få det bymiljøet
altså et godt bymiljø i sentrum, at det blir attraktivt å være i sentrum. Og da må vi jo gi plass til folk og ikke til bil. Samtidig så er det den balansen da, refte spørsmålet da, knyttet til kjøpsenteret, hvor du kan bare kjøre og parkere rett utenfor og gå inn. Så det er liksom litt ulike, litt hva man skal. Men jeg tenker arealbruk er kjempeviktig. Hvordan ønsker vi at det skal være i byen vår da? Anne, hva er det du tenker at vi må jobbe mot? Hva er det viktigste egentlig å få til? Nei, altså jeg har en kommentar bare til Cecilie, for det som interessant med Moss kontra Jessheim er jo det at Moss har kjøpesenteret sitt utenfor sentrum, og vi har kjøpesenteret midt i sentrum. Og det er på en måte, en fordel og en ulempe på en måte å ha det i sentrum og ha det utenfor egentlig. Men jeg må si at jeg tror det som er aller viktigste for oss her på Jessheim må være det at vi får flere over på kollektivt. Fordi at all handel og alt byliv er på en måte i Jessheim sentrum ved kollektivknutepunktet. Så får vi flere til å reise kollektivt. Så får vi et helt annet byliv i Jessheim enn det vi har per i dag. Så det tror jeg er viktig. Samtidig som gående og syklen også skal bli prioritert. Ja, for hvis man skal både ha ned utslipp og redusere arealbruken og minske trafikken som har ulemper og gjøre det til et trivelig sted, så handler det vel om at vi må reise mindre og reise annerledes enn bil, ikke sant? Og da er det sykle, gå, kollektiv som står igjen. Og selvfølgelig da kombinert med noe tilrettelegging for de som må bruke bil, men det er det det handler om, og da er det vel den der langsiktige planleggingen, er det ikke det, som er det aller viktigste, for du må styre denne utviklingen over tid, for det er ikke noe quick fix å få til dette. Nei, jeg er enig i det. Vi hadde en periode med gratis buss 3 måneder. Da tror jeg antall busspassasjerer økte med, ja, de dobla seg rett og slett. Så for å få folk til å ta bussen, så må du kanskje legge noen kroner der da. For det er jo veldig lett å ta bilen hvis det er billigere i tillegg. Ja. Ok. Vi kan ta noen spørsmål fra deltakerne her. Hvordan er det å få politikerne med på å nedprioritere bilen? Cecilie? Ja, i tillegg til at det er litt vanskelig, så er de veldig opptatt av byliv da. De vil jo liksom ha en attraktiv by. Så jeg er overrasket over hvor mange liksom som egentlig nå snakker, ja, kanskje vi kan gjøre det om til en bilfri gate på litt sikt, og at man liksom jobber liksom langsiktig og sår noen tanker rundt det. Det er selvfølgelig noen som synes det er veldig dumt å ikke gi bilen mer plass, men i hvert fall i Moss da, så synes jeg at de fleste partier er med på en liten endring i den retningen. Ikke å ta det et store jafs, men litt sånn små skritt er i hvert fall min oppfatning av det da. Kan jeg heller vri litt på spørsmålet? Hvordan kan man få det til på en god måte? Fordi her tenker jeg utgangspunktet er veldig viktig. Hvis du plutselig, hvis dette blir kommunisert og prosessen er sånn at folk er ikke enige i det som er foreslått, og så blir det mange som roper ut og sier at sånn vil vi ikke ha det, da kan det bli vanskelig for politikerne også å støtte det. Så ja. Hvordan får man til en sånn omstilling som på sikt gir mindre personbilbruk? Jeg kan nevne et veldig godt eksempel i Moss på det, fordi vi tok en stor del av en parkeringsplass som lå midt i byen og lagde til en kjempefin lekeplass som vi kaller Leketorget. Det var mye motstand. Den ligger rett ved kirken også. Og hva er det dere tenker på? Da blir det enda færre folk, for da kan vi ikke parkere og liksom sånn. Men den plassen har gjort at det er så mange barnefamilier som drar til byen.
en del av de sykler jo av, og mange I etterkant har sagt, vi tok feil. Dette var bra for sentrum, dette skapte byliv. Så hvis man kan klare å finne gode ting da, og erstatte parkeringsplassene med, tenker, og det må man gjøre I fellesskap, og det må man bruke litt tid på, så tror jeg det I hvert fall veldig, veldig viktig da, for å se at folk ser at jo, det skapte jo faktisk mer liv og mer hygge enn en det mot at det negative effektene da. Mm. Anne, hva tenker du? Hva det som skal til for å få politikerne med på å nedprioritere bilen, da, som det står her? Jeg tror at I hvert fall for oss så det det at det en, altså det en modningsprosess, det med trafikk og parkering. Det vanskelig å ta raske beslutninger på sånne tiltak. Og som vi så da vi orienterte om denne saken her I Ullensaker I november, så var det et ønske om å, på en måte, fra ordfører om å få mer informasjon om tema. At vi kunne gå mer I dybden på det. Og det viser på en måte at man åpen for å snakke om det, men at det tar tid, og at man må på en måte få god orientering og la det på en måte synke litt inn. Jeg har gjort meg noen tanker selv. Jeg bor her I Oslo I en bydel hvor det nå bygges sykkelfelter og gateparkering fjernes, og det skaper utrolig mye debatt. Og jeg vet ikke om jeg har svaret, men når ting kommer brått på folk, så det mange som steiler og reagerer litt. Hvor viktig liksom, planleggingshorisonten og det å ta seg litt tid og kanskje varsle ting I god tid I forveien og ha disse ha gode prosesser? Hva tenker du om det? Nei, det tenker jeg viktig. Og la det ta litt den tiden det tar. Men så skal man jo likevel jobbe for å få beslutninger. Det jo veldig viktig. Og vi har også gjort noe lignende. Vi har ikke laget en lekeplass, men vi stengte den veien over rådhusplassen. Har gjort det noen somre, som et sånt midlertidig tiltak. Og vi ser jo at plassen blir jo brukt på en helt annen måte. Og trafikken kommer seg rundt på andre måter. Så det klart at det finnes andre måter å komme seg rundt på Jessheim på, da. Mm. Cecilie, hva tenker du om det jeg spurte om? Altså, kommer det for brått på noen ganger? Har det noe å si? Ja, det har det. Det klart at hvis du god på kommunikasjon, god på å informere, god på medvirkning, litt sånn avhengig av hva man skal få til, da. Man kan ikke ha medvirkning på fjerne gateparkering overalt, da gjør man jo ikke noe annet. Men jeg tenker å være I forkant når man gjør endringer, det alltid viktig. Og så det ikke alltid man får det til. Og du kan jo si, hvis det kommer brått på, så får du mange sinte folk. Men det går fort over det også. Men man må tåle mer kjeft, da. Mm. Så hvis man forebygger med kommunikasjon og informasjon I forkant, så slipper man jo det. Aggressive telefonene. Ja, eller... spørsmål her til dere. Hva slags modell kan man ha for finansiering eller gjennomføring av et samlet parkeringshus kontra parkeringskjeller I hvert enkelt prosjekt? Anne? Det var på en måte neste steg, egentlig, I det prosjektet, som vi må se på I etterkant. Vi kom ikke så langt med det prosjektet at vi fikk gått inn og sett på det med modell. Så det egentlig det svaret jeg har på det. Mm. Ja, ok. Kan jeg stille et spørsmål til der på det parkeringshusene? Har dere der tenkt på om de parkeringshusene kan inneholde noe mer enn bare vanlige biler? For eksempel ordentlig gode bildelingsordninger? Sånn at folk ikke trenger kanskje å ha egen bil, eller I hvert fall ikke trenger å ha bil nummer to? Og så lurer jeg på, har dere tenkt, kan de også legges til rette for skikkelig god sykkelparkering, hvor folk kan sette elsykler og lastesykler og den slags? Har det vært en del av konseptet? Det finnes absolutt muligheter for det.
Bildeling jobber vi med på flere avdelinger i kommunen. Muligheter for å få til bildeling. Det er flere utviklere som kommer nå med forslag om å for eksempel ha lavere og ikke bygge like mange parkeringsplasser for bil, men heller fokusere på samarbeid med bildelingsaktører. Så det finnes absolutt muligheter for det, og det er også en mulighet for et parkeringshus. Og i forhold til sykkelparkering, så har det parkeringshuset som jeg viste fra København, det har sykkelparkering i underetasjen, sammen med den gjenbruksstasjonen. Så det fungerer veldig fint. Ja. Spørsmål her. NTP legger opp til økt bilbruk, og noen steder er fylkeskommunen nødt til å redusere kollektivtilbudet. Har kommunen sine lokale planer stor nok innvirkning på den helhetlige bilbruken i landet? Det kan jo begge dere få lov å forsøke dere på å svare på. Anne? Vi har jo mye innvirkning på den helhetlige bilbruken her i kommunen vår, men det er klart at de fleste hovedveiene som går gjennom Jessheim, det er jo fylkesveier. Så vi jobber jo tett med Viken hele veien. Det er vel det jeg kan si på det. Cecilie? Ja, det er jo begrenset det. Vi har jo lokale veier, kommunale veier, kommunale parkeringsplasser har vi jo stor innvirkning på, men vi som bruker Østfold kollektivtransport har jo veldig lite vi skulle sagt i forhold til kollektivbuss. Nå går tog gjennom oss, det er jo kjempebra, men og fylkesveiene har vi samarbeid med, men med Viken vi også da, inntil videre. Ja. Så, men det blir jo mest lokalt da. Ja. Har Moss kommune bysykler? Nei. Nei. Har dere vurdert det? Ja. Vi har vurdert det, fant ut, og vi hadde egentlig en stor rapport på det også, hvor når den ble ferdig, så hvis vi skulle ha det, så ville det vært at man hadde tre hubber, liksom jernbanestasjon for eksempel og sånn, hvor man kunne låne sykler når man kom til byen da. Ellers så ville det bli et alt for dyrt tiltak i forhold til hva man fikk igjen for det. Da var det bedre å tilrettelegge for bedre sykkelparkering og bruke penger på sykkelveier ja. Og den type ting. Mm. Ja. Har dere vurdert noe sånt på Jessheim, Anne? Ja, det har vært vurdert. Det vet jeg, men det har, jeg vet ikke, det har på en måte ikke vært noe mer snakk om det, så jeg tror ikke vi konkluderte med å ha det vi heller. Nei. Alright. Vi skal snart gå inn på landing nå. Par spørsmål der som vi kan ta før det. Er det lagt til rette for egen bobilparkering i nærheten av sentrum? Snart er sommeren her. Cecilie, først. Er det i Moss, nede ved havna. Den er veldig populær, og den blir også full. Ja. Jessheim, hvordan er den der? Nei, det har jeg ikke hørt noe om noen gang, tror jeg. Det er det. De fleste som reiser, det er liksom ikke så langt unna Gardermoen dette her. Jeg vet ikke om det har mye turister i Jessheim om sommeren. Nei, det er ikke så mye turister her sånn sett, det er ikke det. All right. Er det blitt vurdert bilfritt sentrum eller områder utover stenging av rådhusplassen? Var vi nå i Moss eller var vi i Jessheim? Jeg tror jeg var på Jessheim. Jeg er usikker på Jessheim, ja. Det er nok til meg, tror jeg. Ja. Nei, det har ikke vurdert helt bilfritt sentrum. Det har det ikke. Nå som vi holder på den gatebruksplanen, så ser vi på hvilke veier som vi i fremtiden tenker kan bli til både bygater, og også som kan bli mer permanent stengt for biltrafikk. Men i utgangspunktet så er det kun akkurat rundt rådhuset som er vurdert nå. Og så et spørsmål her som handler om å sykle på vinteren. Det kan være krevende. Er det vurdert trafikkforhold for sykler om vinterdagene når veien er glatte? Jeg syklet i dag, for eksempel. Det er fortsatt vinter her i Moss. Det er... Jeg skjønte ikke helt spørsmålet, men det er ikke noe sånn, vi har ikke noe sånn at vi skal ha svart asfalt. Vi har ikke noe strategi på det. Men vi skal måke de hovedsykkelrutene våre, da. Først, og det
er ikke alltid det går heller, må jeg innrømme, så det, der har vi litt å gå på. Ja, ja. Men det jo, dette et spørsmål, fordi hvis du kan få folk til å sykle gjennom hele året, det, ikke sant? Det fint at folk kan sykle om vinteren, men hvis de ikke kan, nei, sykle om sommeren, men hvis de ikke kan sykle om vinteren, så må du jo likevel ha et kapasitet på veiene til biler og kollektiv, som basert på den, ja. Så hvis du hadde fått opp sykkelandelen om vinteren, ja. Men, og det sikkert mange grep som kan gjøres snart. All right, vi lar den ligge, og så kan vi bekrefte at vi legger ut presentasjonen i etterkant på den siden hvor du fant webinaret. Prøver å få gjort det i løpet av dagen. Og så det et siste spørsmål her, og han sier takk for fin presentasjon. Lurer på om reduksjon i klimagassutslipp i de ulike scenariene gjelder per år. Tror det var til Anne. Ja, det stemmer at det gjelder per år, de tre scenariene. Men det jeg fortalte om bygging av parkeringshus kontra parkeringskjeller, det mer på en måte materialer og reduksjon i klimagassutslipp under bygging av selve løsningen. Ja, veldig bra. Da sier jeg tusen hjertelig takk til deg, Cecilie, og deg, Anne. Så kan dere skru av mikrofonen deres nå, så skal jeg bare si litt grann avslutningsvis. Vi tar gjerne tilbakemeldinger på webinarene, og særlig forslag eller ønsker om fremtidige webinar. Legg det inn i chatten her, eller send en e-post til webinar@miljodir.no, for eksempel. Det vil vi veldig gjerne ha. Neste webinar om lokalt klimaarbeid, det handler om klimatilpassning, og vi skal se på bruk av høydedata i planleggingsøyemed. Og da skal vi få et innlegg både fra Kartverket, som skal si litt om disse dataene og hvordan det kan brukes, og så får vi se eksempler på hvordan disse dataene brukt i flere kommuner oppe i nord i Østerdalen. Så det blir spennende. Vi har en Facebook-gruppe som heter Lokalt klimaarbeid, som for sånne som dere som har fulgt med her i dag. Dere på Facebook, vil være med i et sånt faglig forum der, søk opp Lokalt klimaarbeid, så slipper jeg dere inn der. Ja, og så har vi en klimapodcast, hvis dere ikke klar over det, heter Klimapodcast fra Miljødirektoratet, også laget for dere som jobber lokalt i kommuner og regionalt med klimaspørsmål. Så da var det det vi hadde i dag. Ønsker alle sammen en fortsatt god dag, en god lunsj, og så ses vi forhåpentligvis igjen om ikke så alt for lenge. Ha det bra!